Hei alle sammen, og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg testes deres dekk. Og i dag så tester vi dekket til Karina Kristoffersen. Og dette dekket består av Minipekka, Spydnisse, Vakyr, Tesla, Kanon, Leikehorde, Piler og Prins. Og alle, og Kanon da. Jeg har aldri prøvd dette dekket her, så det blir spennende. Så la oss bare hoppe inn, og så ser vi hvordan dette her går. Jeg har litt problemer med lyden som dere hører. Det er litt på grunn av at jeg har ikke oppdatert lydkortet, så jeg beklager for det. Men la oss bare sette i gang og se hva han gjør med hvis jeg setter ut prins. Skal vi se. Måtte komme der, ja. Det er helt normalt å komme med Skelett Army. Da kommer kjempen, ja. Da kommer jeg til å få ganske mye damage, men da kanskje jeg klarer å få aggroen på kanonen like før der. Kom igjen! Nei, det rekker jeg ikke. Den kanonen der går ned. Oi, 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 det gjorde også... Ok, nå garanterer jeg at han har det samme igjen. Jeg tenker at vi da prøver å kjøre... Jeg har litt lyst til å se. La oss bare sette ut en prins igjen på venstre side. Der kom Pekkan. Og der kom en armé. Så la oss bare time riktig, sånn at den... Ja, time. Jeg gjorde time, men time ikke tidsnok. Den tok jo ned den da, så det er ikke så veldig bra det. Skal vi se, Spydnisse, Tesla, etter at jeg ikke husker navnet, Minipekka. Minipekka med... Skal vi se. Ja, bare jeg regner med at den der kommer der. Skal vi se. Oi, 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 dette går mye kjappere enn jeg trodde. Skal vi se, kan vi få aggroen på der? Så lenge jeg får ned... Nei, det gjør jeg ikke. Det her, og går tårnet mitt ned. Kom igjen nå. Ikke la tårnet gå ned nå. Vær så snill. Han har jo det der fordømte... Skelett Army, så han er skikkelig irriterende. Men det er greit. Han setter ut mer av... Der kommer den, ja. Skal vi se om vi bare klarer å... Han har veldig mye av det der greiene der, altså. Det er sånn ekstremt mye, altså. Skal vi se. Han kommer til å få ned det der tårnet der ganske raskt. Det gjør han. Hvis jeg klarer å defende ganske greit her, så vinner han ikke, men det er noe annet da. Jeg har en ganske følelse at ikke jeg klarer å defende dette her bra nok, fordi han har ganske mye opp å gå på venstre side nå. Skal vi se. Nei, jeg kommer ikke til å klare det her. Kom igjen. Hvis jeg klarer å få vakyren i tidsnok, tror ikke jeg klarer det. Nei, akkurat ikke. Akkurat ikke. Bra spilt. Bra spilt. Sånn er det. Man kan ikke alltid vinne. Så la oss prøve et nytt dekk. Da er jeg tilbake, og dekket jeg prøver nå er fra Jessheim Norsk Gaming. Og den består av Leikehorde, Frysing, Skelett Army, Prins, Barberer, Bueskyter, Piler og Nissetønne. Og jeg har alle prøvd frys. Så la oss sette i gang. Og som vanlig, lykke til om vi spiller med sånne kineser og japaner. Og de pleier å være ekstreme gode når det kommer til å spille dette spillet her. Han setter ut en sånn der... Hva heter det? Skeletter. Barberer og prins setter jeg ut. Skal vi sjekke om vi klarer å time riktig. Kom igjen.
Du klarer å time av hele den gjengen der, det vil si at han har veldig mye av små ting som tar ut min prins, noe som er litt kjedelig. Skal vi ta bare freeze ved den der, sånn at den får litt grann av han fryser tårnet mitt. Ok, han har frys han også. Den er greit. Skal vi se, da sender vi bare opp vår bueskytis, så sparer vi litt poeng. Der kommer hva heter den igjen? Musketerer. Skal vi se om musketerer er flinke mot, nei, musketerer, sier jeg. Hva heter den? Den heter, jo, den heter musketerer. Barberer. Oi, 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 der kom de, ja. Det er greit. Da får vi, han er level 7. Det er level 7, VS level 7. Det skal gå ganske likt. Vi får se om vi venter litt med nissetønne, tenker jeg. Fordi de dør mye kjappere. Ok. Saken er, hvis jeg klarer å time det her riktig. Ja. Frys! Nei, nå bomma jeg noe sinnssykt på det. Ja, ja. Sånn er det. Han har Tesh... Nei, Inferno er det der kanskje heter. Kamerte har begynt å lære meg hva ting heter. Nå har ikke jeg så veldig mye ting jeg kan sette ut her. Og der kommer mini-pekka, ja. Nei, mini-pekka, så jeg er selveste pekka. Den er kraftig som fy. Da tenker jeg at jeg må bare få tenkt litt her. Fordi dette her kan gå veldig, veldig dårlig hvis jeg ikke tenker bra nok. Den er ekstremt kraftig. Samme er den der. Skal vi bare ta og freeze den så fort som mulig, fordi jeg vil helst ha vekk den der Drillsund-ridder. Setter vi bare... Der kommer mine pekka igjen, ja. Nei, pekka. Pekka er ekstremt hardcore. Jeg vil se hvordan vi gjør dette her. Skjønner ikke hvordan han skal nå rushe meg. Og det er greit nok det. Vi kjører freeze. Kom igjen, Sanje. Nå har jeg... Bare den går ned, så er jeg fornøyd. Det gjør også de der. Da er jeg også fornøyd. Han rusher virkelig dekket mitt, ser jeg. Se, hvis jeg bare setter ut arméen her også, så er vi helt litt sikre at ting går som det skal. Skal sjekke om vi kan freeze den der. Sånn. Skal jeg bare få satt ut litt ting, for han vil virkelig ha ned det tårnet der. Altså, det er... Han vil ha ned det tårnet. Altså, det er han... Han gjør ikke noe annet enn å prøve å få pushet venstre tårn. Æsj. Nei, ja. Ja, nå bommer jeg nå skikkelig på den der. Ja, jeg treffer kanskje. Ja, ble jeg uavgjort? Ja, det ble jeg uavgjort. Bra spilt. Lykke til. Helt imponerende at jeg klarte å holde igjen det venstre tårnet. Uansett, det var to dekk. Jeg tenker å avslutte denne gangen her. Jeg håper på at dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet. Hvis det er noe tips og triks og nye dekk. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det. Fordi da kan du bli en del av linseluser. Og la oss kjøre outro.